Codwind Farm igjen. Bare send en snap, så vi klare. Snapper det pepe. Ja, du skulle ønske at jeg kan. Hæ? Ja, du skulle ønske at jeg kan. Jeg kan gjøre det. Sende snap med PC-en? Ja. Oh shit, det var nesten bomma, altså. Jeg kan hacke, da. Jeg bruker mobil-emulator. Ja. Android-emulator, liksom. Jeg tror han kommer, altså. Emulerer mobilen min, liksom. Apper alt mulig, kan spille på PC-en, sånn. Ok. Rike folk alt mulig, sånn. Ganske nyttig, egentlig. Jeg tror ikke Lein kommer hit, altså. Nei, hva da? Spørsmålet er bare hvor han kommer fra. Du så nå på den der, Anna, på den der, ja. Ja, jeg ser. Ikke feil nå, ass. Ikke feil nå, ass. Da kommer han med en gang. Han hører ikke vårt, da. Da rekker vi å bli ferdig. Hvor faen, han kommer, ass! Ah! Rekker akkurat ikke å bli ferdig, da. Helvete. Å, faen! Åh! Åh! Åh, yeah, boys! Satan! Ikke den! Ja, bra ikke jeg tok den, for da var du rett bak meg, ikke sant? Ja. Det var bra at ikke jeg tok den, altså. Kom etter meg, kom etter meg, kom etter meg. Kom og lek med Arne! Wazor! Han gikk ut igjennom! What the fuck? What the fuck? That's not normal! Oh my god, fuck off! Hva skjedde? What the fuck? Han gikk... Ah, what the fuck? What the fuck? Han... Gikk han igjennom veggen, liksom? Ja! What? Altså, gå gjennom vinduet, så gikk han igjennom veggen i stedet for å gå ut vinduet. Ok. Han gikk opp på vinduet, liksom. Han gikk opp på vinduet, så gikk han ut vinduet, bare... Så jævla casual, bare... Fuck, han er så skummelt. Ditt sikk. Jeg kommer til å kjenne den, Torn. Ble jeg ferdig med den der borte, eller? Nei, jeg ble ikke ferdig med den. Jeg kan ta testen. Han kommer etter meg igjen, altså. Ufta. Fuck off! Fuck off! Kan du se meg? Jeg kan se deg. Prøv å hile deg, kan du. Det fikk han av meg. Hjelp meg! Du er langt unna kjelleren, da, for den som vi blir ferdig med nå straks er der hvor kjelleren er, liksom. Her er kjelleren. Jeg kommer! Å nei, løp som faen! Mamma! I det lille bygget er kjelleren, bare så du vet det. Lekerom, lekerom, skal vi leke med rommet? Åh, nice. Skal jeg prøve å komme bort til å hile deg, eller? Ja. Ok.
I'm coming, brother. Ja, bare fortsett den veien. Where are you? I'm coming over here. Det er jo til å stå stille nå. Opp, opp. Hva faen? Fikk du ikke lenge da? Ja, nice. Det er generator her borte vi kan jobbe på. Jeg kan forstå vi jobbe på det nå, egentlig, hvis vi tør. Bare pass på, så kan jeg sette noen feller i de høye grassene her, da. Ja, nå chaser han. Han satt ned, for han setter feller ved et vindu. Jeg tror det er et vindu som er rett her borte, så pass på den. Ja, ok. Ja, jeg ser den, jeg ser den. Tror jeg. Jeg tror det er vinduet her han setter feller på. Ja. Jeg kan ikke se den. Ja, jeg tror den, jeg er ikke sikker. Han som er skadet gjemmer seg et skap, da. Nice. Vi ser om han blir finner. Ja, da fant han andre. 500. Håper at de har adrenalin, noen av de, da. Ja, det passer veldig bra nå. De siste vi har spilt med, jeg har ikke vært så veldig god til å ta generator, da. Så de har fucka opp hvertfall én gang. Ba-boom. Ingen av de hadde det. None of them had the shits. Nei, jeg har bare vinner litt. Kanskje han plukker opp han ennå. Jeg fikk en... Og så går han mot den, ja. Shit. Kan jeg få hjelp da? Passer det. Han er rett ved siden av den ene døra, liksom. Hvis du kan prøve å åpne den andre, så hadde det vært bra. Han ene åpner den andre, ja. Nice. Døra er rett der borte, jo. Sett han i fellet foran den, eller? Tror jeg faen han gjør. Er han leit etter fellet? Han hentet fellet. Faen, vet du hvor han er? Nei, ikke heller. Der er han, jeg ser nesten. Å faen, kommer han tilbake nå, eller? Han gjør det, ass! Å faen. Samme tur. Å, der, ja. Han samme. Ok, prøv å løp mot døra. Nå skal jeg prøve å redde den. Vet du hvor han er? Løp ut! Oi, what the fuck? Jeg fant en lille boks ut av noen der chest. Åh, kom igjen, jeg er så nærme! Jeg er rett her, han kommer til å treffe meg også sikkert, hvis han catcher opp med meg nå. Og jeg tror jeg akkurat kommer til å klare det. Du vet ikke det. Åh, for faen. Det var close. Fikk redda han i hvert fall, da. Han springer den sært. Ikke se meg! Victor! Yeah, boy! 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 Og de andre kom seg ut, ja. Yeah, boy! Boy! Say you later. Oh, nice.